sitter jeg og tenker oss. Eller de tankene kommer jo også til meg at sånn, oi, dette er på, hører jeg til her? Skal jeg, burde jeg stå her opp? Eller, hvor naturlig er det at man her, på en måte? Sånn er det når det er renoveringsprosjekt, men jeg koser meg, jeg. Det er deilig. Bruker du ofte å være på utstillingen? Nei. Gutta mine ville ikke dratt på, det, så jeg gjør ikke det heller. Jeg tenkte på de her, når jeg så bildet av de endene, ikke sant, så tenkte jeg at, ok, hvorfor valgte jeg det bildet? Og da tenkte jeg på sånn, jeg tror det har også litt å gjøre med, det er bare white folks på en måte her. Og det er ikke noe galt i det, men det gjør jo bare, det gjør jo kanskje at de appellerer plutselig litt mindre, eller det er lettere å se seg selv i andre ting enn akkurat de. Og kjenne seg igjen, på en måte føle en sånn tilhørighet. Wow! Og det zoomet der, wow! Tenk da, tenk hvor kraftig de greiene er, liksom der. Se mot sola og bare, jeg lever jo. Den jeg tror jeg er, begrenser meg også. Så hvis jeg utbroderer det, eller liksom utvider det, og tenker, jeg kan også være en fyr som går og ser på kunst, så kan jeg få pleasure av det også. Så det er veldig simpel, men setningen er bare, vær åpen, så ser du hva som skjer på en måte.